Ja, vi får börja efter lägga hesa lötena i Herrens händer. Fäger, vi tackar dig för ett år. Vi ber till om Herre att du vill öppna hjärtlockare för året och innan. Ge oss ljus i det. Och svikna där vi andra tog till hjärtlockare så att det kan vara oss till sikning, till välöjning och löjene framöver. I Herrens Jesu navn. Amen. Ja, vi är kommit till Tíðarhúshald. Tíðarhúshald efter flåna. Och detta hushållhald vill kalla omsidning under avbyrd människans. Og i teksten her så jeg vet at börjar vi tøyen menneska var sett under avbyrd. Fra flåene og til sundersbjæringene i Babel. Flåen stod til samans i 8 år, 20 dager. Sjey måneder fra til det i Noa foran i ørkene til hon strandade av Ararasfjöllun och 5 månader 20 dagar till attarfärgen fick på om affär utrörseln. Det första Noa för underagera var bära Herran fram stört brännoffer. Herran lycka i andan i offringarna och god gör det sattmåla vid Noa att aldrig attor skulle en slug flå förkomma görne og at alt av hjørnet skulle være Noa undergivet. God signa i Noa og hos hans herre, og gav ham bo om en nørast og fylla hjørnet. Nystan var løftheimen til føye at eta kjøtt av djauren. Eins og deia straff, tydelig og grøtt, var kundgjørt heimen og gjørte seg inn og løyve tja øren mennesker. Han utheller blå menneske, blå hans herre skal være uthelt av menneske. Som pant og på lyftene i sattmålen sette god elaboen og i skutje, og tekjen og på sattmålen vi alt holdt og atterlig. Såleis kunne mannen atten byrje av nødjon, men nå vi sette av stån et styrre og i mennesker stod 4. Mennesker har nå avbyrdende mot vi skode at omsida hjørna. Ved siden av Noa skulle hjøren bytjast opp etter av nødjon. Tar for undre at gjøre etter boven gods at fytla hjørna. Velvidande at god refsart han som ønsker, men frelsert han i trøyr. Tar høtt å se avleggingene av syndene og hadde sannrønt nøyene. Hetta styrste tar i godsøtta og tryggtara, at kjenne avbyrd og halda fram i godsøtta, djeva god i æro og loja på hans herra. Tau gikk ikke langt tog til auratvis atter vær vi ivlotan, og menneske og folkeslo av nødjon sette seg som fortjendar oppmøde gode og atlanen hans herra. Tar trutje sine Noa, Sem, Kam og Jafet. Fra tøymon brøddost menneskene ut om alle hjørna. Og i eilaga søgnen som profeter lova i Noa, sinen søgnen og etterkommeren tarra, løn eller straff, alt etter gjerun og hoksnar hatt tarra. Kam for at være et folkesle som kom et liv i tralldømme, etterkommere Sems skulle være signair, og kananittar etterkommere Kams skulle være trealer tarra. Jafet skulle breia seg vui om. Søvan viser okkon at hendan frasøknen gingen ut. Saman ber talvena i korset 4 om nødjo bosettingarna av hjørn som vi kommer til. Nødja bosettingen tja sin og Noa vi huset fører ikke fram og i lyttene
etter atlan Guds. Vilje Guds var at menneskene skulle brøye seg ut alla jørene, tog til bostad til folket virka han jørene. Og i måte vilja Guds sette nå egen viljen, som alltid stender i fortjenskap vi atlan Guds se og i hasette av jørene og arbeid til menneskene og i godløse, stoltleika søgnen og tråan søgnen etter egnare ære mot atlan Guds, at de skulle brøye seg av jørene. De savnast av slattan i Siniers landet og gjør det av å bytja en boi og et ekvelig høgt tårn for å gjøre seg et navn og fåra for å spjegast. Men gode som ikke lykker i at skapningen støvut vannvird skaparen blanda i tungomal tarra. Fram til hesa tog hei og gjørende best være et øyne tungomalet. Men nå får menneskene å tale flere imisk mal. Hetta var vår Guds at nøye menneskene til at spjegast, ta i teg som taler av et avvist tungomal, sjølvand for vi tøymon, som skilte tarra tungomal. Og hente hatt spjatt i Herren tar ut alla hjørna. Og i det han hoksan sannløyg at hei mange imiske tungomalene høyre til trutja staurar malbølkar. Tar kunne lujast neka tøymon tja etterkommerne Sems, Kams og Jafes synon Noa. Og således endar hitt tria Tíðarhúshaldini under avbyrd menneskjans vid døme og det var sunderspjegingen i Babel. Og av korstonen her så jeg at det her Noa han offrar takkar Herren for bjergingene og synene sjånen Sem, Kam og Jafet og så etterkommerne tja tøymon og navnen av tøymon som standa her. Boa mun setti i skutje og jeg skal hitje av han og minnast hinn evige sottmåla og mittlen god og kvann livande skapning. God lovet han ångat i at du skulle øya mannatna vid vattnet, men gjøren gøymt elden som Peter sier, som gjøren einafyr skal øyeledgjast av. Jeg skal aldri atter banna gjøren for menneskens skuld, til menneskehjertans tankar under lyga fra ungdommen. Heretter skal, så langt som gjøren stendur, var og hest, kulti og hite, sommar og vetur, dæver og natt, aldri halde og pæt. Syner Noa, og for ut ur ørskjene var Sem, Kam og Jafet, og fra tøymon brøttust menneskene ut alla jørena. Sattmålet gods for Noa, og Noa, nutja bosettingen av jørene, tjøkken Sem, Kam og Jafet. Til suttja nyast, her stendur det årstal, at Noa, hendan tøyen omlai 2500 år fyrir Kristi føying. Og det gonger alla veien i jøknum bøkina. Og så det Babas tårne. Til tar som halda at tar brukt og balstorskannene her og toppen av Babastårnen og tilbøy solene, manen og stjøtnene. Og vi har hørt om stjøtten og spa. Enta leie kvinnan hever en tøy vi sånn her. Og jeg vet om mennesker som lever etter sånn her, hva sier det etter danskene? Orko, ja. Stjøtten og spa av føreskånd. Og de gjør kvante etter sånn som hese bløyene, hese bøkene sier.
i stedet for jeg ganger etter året gods. Vittløyende. Og Herren sier, let jokken fære nyer og blanda tungomal tarra, så der skiljer ikke malet kvers og øren. Babelstarne vil bygd, så satt det her kom, let jokken bytja, okken boi, til å legge den av tøyr og egoismene. Og tårn som røkker opp, helt opp til himmels, let jokken såleis gjøre okken navn, så vidt skulle ikke være spjatter om alle gjørene. Så bøynleis i møte tog som God har sagt. Tog fikk han, det som bøyre navnet Babel, eller Rødje. Og Babel merker forvirringer, hurlevese. Her blanda i Herren tungomalene og alle gjørene, og han spjatt i Herren tar ut om alle gjørene. Og så som søgnast av korsten her, så vi sundersprøyngene sjølva, lykka fra her som Babelstarne var, og i Mesopotamia, også her som Irak, Iran Kuwait, så spør det seg ut om gjørene. Hatt her var 3 Tíðarhúshald som enda i vi sunderspjæingene. Så kommer vi til 4 Tíðarhúshald. Vi ble om og hava teksten av venstre hånd og myndene av høyre. 4 Tíðarhúshald, 8 fedrener. Og dette Tíðarhuset vil kalla lyfte. Tøyen under lyfte, hon spenner fra kattle Abrahams til tralldømen i Egyptaland. Etter sundsprøyngene stående i Nimrod, en etterkommere Kams og et rujtje vi Eufrat. Det kaldeiske, eller det babylonske rujtje, Misraien, og sin en av sonen Kams stående i rujtje i Egyptaland. Dette navnet Nimrod et særlig avhåverst navn. Jeg lyser synder om han, og søknen sier, det stender så løs at han var en avfører jægere for Asjan Herrens. Og det tar som halte at det merker at han var en menneskejakstrar. Han rønte å få menneskene bort fra gode, og han stående i bæge Babel, Rødje, og en annan boi, minnes jeg akkurat kjenner jeg. Men Babel var han boiren som han stående i, og den babylonska godstorskan som han var opprunnet til, Nimrod, hon sprøyer seg, vi sundersprøyingene, ut til alle mulige steder og hjørne. Og de kunne enda spåre babylonske godstårskanen i Sur-Amerika. Her i de tilbau og solene. Og vi leser om himmeldrottningene til dømesbeg i Ezekiel og i Jeremias profete. Og dette var den godstårskanen som gjør det om seg og spilte hoksnar hot menneskens. Så hvis det kommer fram og onkra bøk, leite opp ganske av Google etter Nimrod, så er det ikke avhverst å lese om tannmannen. Til at om hese tøyene var større framborer ved flere gavun utsliten, rydgjødømme, list og øren, så vaks hin atrunaliga spittlan. Hetta kom til kjøndar av avgodadorskan som brødde seg vui om. Hver en mennesken bosettest hilde til kjøtt og pært at djeva hinn øyna og sanna god i ærena, og i stegen opphoksa av teg ser sånne egn og sier og sånne egn og godar. Avgodadorskan tog kjøtt om seg av hjørne. Vi henne vann ardet teg god,
og sette menneskelukt. Tog gjør det god av at velja seg ut øyne att av øtlun attun av hjørne, for i henne at varvaita en røyna, og dolka igjen godsøtta, en røyna. Vi åsannan til tess at djeva ser sjálvun hinun øyna sanna gode ære og virkjenning. God utvald ser Abraham, hvers heimboi var i Kaldea. Han visste seg fyrir honom og kallaði han ut. Fölkje som ta bo i Kaldea var avgodatorskarar. Hilde verir at boiren var vuktur managodunum ved sama navn. Abraham fikk bo fra Gudi at fære ur landet og fra skilfölkjesøynum til et sted som skulle være vust hånd. Hese bo var knutt at en lyfte og en sottmala. Han skulle gjerast til størst folk. God ville gjera han navnfreman. Kanans land skulle være givet etterkommerne sara, og i ogn, og jøkken han skulle allar attra hjørene være signajar. Alt detta pøykar fram av en nutja byrjan Guds rujusins. Tøy vi kalli Abrahams tog god at vise heimen og hin lova i endurløysaren og avkom kvinnunar. Hauas god hei lova Abraham at avkom hans skulle være avteljande jingo år til avkomme gjørdest verleik. Avtålen av boia tjøkne mange år tog Abraham trellkvinnerne Hagar til kone, såleis som Sara hei malt honom til, og var feir at Ishmael, hvers etterkommere var roknair fyrir var arabar. 14 år siden fikk han, som vi en undre sonen Isak, Lyfteses son. Isak var tro og gode, en som feir hans herra, og sattmalen gjør var vi Abraham, var av honom stedfester honom. Han åtte 2 syner, Esau og Jakob. Esau rokna ikkje fromboreretten fyrir nekka og selte Jakob igjen. Mittlen boarbrøvernar tog seg opp et strøy som helt fram, helt inn i søvna tja tog utvalda følgjene. Esau var atterfeir edomitta, som var etvalden til værende trobleikar tja Ushasmannen, etterkommeren Jakobs. Edomittar til, altså etterkommeren til Esau, Edom merker hin reie, og det sier bare til og i var supanene som han sier, kan du få etter reie? Han ble oppkallet over etter tog Edom. Navn Jakobs var 17. brøtt til Israel, og i merker strusmavur gods. Av tøymen 12 sinen hans var Josef, sonren og i 11 åren, inte sonen hans herra. Brøver hans herra heta av han, og selte han enda til ismaelitiske handelsmenn som flyttet han til Egyptalands. Men god signaði han her og lett etna være vi honom. 20 år siden nødde større hungersnei Jakob. Vi sinen sønne færre til Egyptalands. Her Josef hei boi hon at vera la koma og bosettast. Etter at Jakob og Josef var deir, kom i Egyptalandet konger av råa, og jeg ikke visste om Josef. Aurek var av hvordan skjøtt bøtt Ushes nørdus gjørte han av å forkoma tøymon vi rævuljere kuan og vi drepa dronjabøtt. Og i hese myrk og traldomstøy var et baden født som var utvalgt til at vinna tøy trælbundna følelsen og fralse. Knekvaver i en kurv mittlen seve vi årbakkan fann døtterfarer han. Hon kallet han Moses og tog han til som sin egna son. Moses levde 40 år i kongshuset Faros.
Så igjen sier han skatten i Egyptalands farvel, og setter seg for at løse ut egna folksutt, bøtten Israels. Men han måtte korsene flytja i øyemørsene, og her var han fyrrøygaver til store oppgaver sine. Således endar fjóra tíðarhúshald lyftene vi tralldømene i Egyptaland. Og her så vi av myndene at byrjar vi Abraham, og ja, det stender enda i Josva bøk 24 at attarfedrene, Tar og Nakur, attarfedrene til Abraham, durska av avgodar. Så at Abraham oppvaksen i avgodadurskan, men Gud kallar han til å fylgja seg. Han opprunnen til Guds jøriska utvalda folk. Og han fer ur ordet Kaldea, alla veien norr etter tvørst vi Åarbakkan Eufrat, inntil han endan, etter å ha vært i Egyptalandet, som var til skreia fyrir han, at han bosatte seg i Kanans landet, som Herren hei givet, som han lova i honom, og etterkommaren hansara. Og Gud brøtte navnet Abraham til Abraham. Og som onkel har sagt, at Gud leie andasøyn i Abraham. Abraham. Anden var lagt i Abraham. Det er goddommelige. Han åtte 2 syner, Ishmael, som attarfæren til arabarnar, og tar lykat lendan det har vært en tornor i jødene. Og så igjen fikk han øyne syner Keturo, men Isakur var sonur, la lyfte sonren. Han fikk øyne en annan son, Edom, men God, han vreka i Ishmael, og utvalgte seg Jakob, eller Israel, som han fikk navnet som vi låser merker strusmaver Guds. Og så kom vi til 12 synene som Jakob fikk, og en av døtter Dina. Jeg minnes, jeg lærte synene til Jakob tar 12 som smadronger i skolan. Og det har mange ganger hjulpet meg da jeg har haft bruk for det at jeg kunne minne meg at hver etter annan. Lyfte om friar høvdingen. Ikke skal kongastaveren vujja fra Juta. Ei høvdingastaveren fra foten hans herra inntil han kommer. Hette det som God talar i Jøkken Jakob om den kommande endeløseren Herren Jesus Kristus. Inntil han kommer som staven øyer, honom skulle folkesløyne loja. Han binder Jesus ut vid vintræet. Og ødel av huset Jakobs kommer så til Egyptalands, til samans 70 saler. Her er sånne mynter av fengon og geratilstøyner etter en mynd fra år 1434 Kristus. Altså, nå endar Israel, Jakob og syner hans i Egyptaland. Her er Josef framan undan der og gav dem gåsen som merker salskens lande og i ågen. Og dette 4 tíðarhúshaldi endar så vi tralldømene i Egyptaland. Vi kommer så til 5. tíðarhúshaldi og vi tar teksten av venstre søye og myndene
og høyre søye for det som 15 Tíðarhúshaldini. Og dette er det langste Tíðarhúshaldet. Det er flere sånne mynter, tekster ut etter. Så vi begynner ved det første. Under loven. 15 Tíðarhúshald. Loven. Under loven. Tíðin under loven. Fra ferien ur Egyptalandet til Salomon kong. Til første parsteren. Og en Israel kunde ågnast fralse, måtte Gud senda 20 plaver i Egyptaland til tess at vinna og høre motstøvnen fra fara. Bønt framan undan, søgnas av dømet ha og i alt frumbore skulle leta lov, var postjenar innsettar og hatverhinnar av Israelsmannen. Gud gav dem bo at drepa et lamp fyrir hvert hus og smyrja blåve av dorastavnar i husen tåra. Vi hesson skulle øyare hinna frumborno hava et tekjen til tess at kjenna hus hebreerarna, bøtten Israelsmanna og leipa dittnar Ta han kom at drepa alt frumborn i landet hin svara nei av her som døme fra god til Israels hei visst her at alle Israelsmenn nå var rykner ut, men og i fralse. Og i første Mosebok 12, 4 vil sagt at har bo i Egyptaland i 430 år. Og i Galaterbrevnen 3:16 leser vi at loven var given 430 år at han var et sottmålen ved Abraham var stedfester etterkommeren hans herre. Og i 3 måneder at han ferien ur Egyptalandet gjør det tar steg i Siners øyemørsk og var her et år. God ber Moses kom opp av Sinai fjall og gav honom her inne tutsi bøyen og løybøyningsna til a bytja tabernakle, et kjald som var halka at være bostav og gods mitt og mittel folk. At han av folketellingsna og i Sinai øyemørskene av allare samkom og Israels etter 18 og fedrehus torra for til a sted at teka hitt lov i landet i ågn. Ta det kom at marsjen her sore sendte Moses 12 manns av sted at kanna landet. Kommer atter av feriene søtte til alle at landet var godt men tutsu av tøymon grødde fra at avgjørligt var at teka landet i ågn vegna til ståra folket og tar vudgjert og bøyernar her. Vi det samme forkom 8 trunne og folket bærer seg undan er færre inn og gjør til lova i landet. Revsingen at 4 opprøster vantryktere var at de var dømt at være i øyemørsen i 40 år inntil ødel de som om de måtte være eldre enn 20 år var de. Vi endan av hesen veie endurtog Moses lovene og sier fra forstreten for tøymen sikningen og de skulle få nå de var til røyere for inn i Kanas land. At han og skilnere bådskapen kallet god trofasta tjenere sønn heim og gjøre i han, altså Moses. Etter at Moses var deier, lødde Josef, etter med over Moses her, følte inn i landet. Med parten av landet var tidsen i ågn, og stolar av Eliasar, høyspreste, skifte Josva landet middelen 18 år. Så landet Josef og henne eldste levde og tante følte herren. Etter at han var deier, begynte jeg frafallet og lojande. Saman tidsen var støv at han var kjent av åren som ofta var endurtidsen. Ussas men gjør det til og i øntvær i egen herrens. Hese tølene som du sutja 8 og 9 her, til skriftstøyene som vi sutja her i endan av teksten hver vi finner
hver til skriftstøyene standa. Og Herren gav til i hendur fortjenta torra. Og i hesson hatteslige tøyen kalla i god fyrir til fyrir menn torra mittlen fyrir i jøkken tør at styra og tala til tør om det rett er. Hese menn var kalla i daumarar. Aftan av flere 100 år vi omskiften mittlen fralse og traldam lettest Ursasmannen av døven Samuels vi daumar av tøyina og krauto å få kong og en så ærar tjauer. Etter at God hei sagt tøyman fra Olvarsson avløyingren et skifte fra herradømme gods til herradømme konga for at hei viss her etter loika i god ombøen tørra. Saul og i vær av 8 Benjamins var vi lodakast valdur at være første kongur i Israel. Lindes etjan i hansara var ser mest av virkes hoa og trøskne. Og kjemtar deg hansara var et skakande ommæle av løyvi hansara. Han var kongur i Israel 40 år. Tøyer skal jo David av 8 Juda sett som kongur var utan iva helt gläsligaste i søv Israels. David sjálfur var en av tøymen større og røyelige mannen i tøyen i Gamla testamentet. God nevner han mann etter hjertasøynen skal gjøre at han vilja moin. Under hånd hansara var landamørkene vukka til økene som God lengt framan undan hei lova følgesøynen. Eisen fikk David lyfti evigt kongadømme og i sine søynen sammen ber Kristus, altså sønner David. Og i dård, rujudømme, meie og vursdømme kunne angen metast jævnt ved Salomon, som kom med sita og i hasetten at han hadde David færesøyn. Sjøtner til Salomons vær og i Israel kattla godtøyerskøyen. Folk kom opp av tenten og i tjauskaparlige størleikene. Fyrsta og størsta verk Salomons var å bytja tempelet i Jerusalem som feirer hans hei atlandrom. Medan kongarne Saul, David og Salomon hadde valgte, var Israel et samøynt rujtje. Og så fortsetter teksteren henne med, men la oss lykke hitje etter korsten her. Her så vi ferene ur Egyptalandet, og ferene og jøkken øyemørkene her, og så gjennom togene 18, Josva, Daumarnar, Saul, David og Salomon. Kanas land vil tidlig også skift mellom 18 omskifte i styreslænen. Israel ikke ser kong, for at vi kunne være en så allar ærakjøver, lujast hinnen, til ofte han linder ikke okken, jeg vil lujast heimen. Men amenningen vi ikke som hendan øld, men omskapt i sinnestikkere, som Rombrev 12 sier. Israel er et samøynt kongarrike under Saul, David og Salomon. Ja, han sier her, ta seg Herren til med og tar vreka, og ikke vil hava til kong langer. Og så i 4 krøning på Seidjan, her sier han, jeg skal etter til røysa opp avkom tøyt, en av sonen tøynen, han skal bytja mer hus, og jeg skal i allar over grunnfest og ha seg til hansara. Han er en profeti om Kristus og samkommende av Iva. Jeg skal være honom feir, og han skal være mer soner. Men Salomon sier at vi styrer, kom Israel i hattene tjauskaparlige, størreløyka søgnen, men øysene til byrjanen av sindarlige fatle søgnen. Nå hender nekka, og så fer vi inn i neste søgjen, neste part av 15 Tíðarhúshaldini. Vi tar teksten av vinstre søgjen, og
myndena av høgre. Framvegs under lovene. Og hetta tøyen under lovene fra tøy at kongarøyge får tvillingar. Tøy det får tvillingar at han var Salomon vi Rehoboam. Og til her løyingene i Babel. Atler heimeren kom at høyra vurste om Salomons som god hei givet honom og hjärsta. Vi vurste om vite og folka etno i vittføre hei Salomon framurskærande møleikare at vittna om hin øyne og sanna god og det så mykje meire nu støvet flere sendebok kommer ur fjerskotten London. Jeg suttja kongadøme og i Dortes og høyra vursdomsår Salomons. Salomon byrja i vel, og hin fyrsta stjøtnartøy hansara var etno kjent av røgnlind og troskap. Han søkte goddomlige løslo og vursdom mer enn alt anna. Men 17 årene han sett ved styre, gikk nyra bakka, og etter deg hansara for rujt tvinningar. Skunda var under hesa nyrgångt, tog at han bygde halvdjødømmer til godaner tja fløyre av fremmand og konungsvinnen. Og vi her som breit han nyer ære og tilby han gods, og skunda i under avgodadorskan i øtlo rujtjøsvinnen. Hetta frafatt hansara fra herran bær døm visser iver alt hus hansara. God dømte ætbor hansara og sendte profetsøyn Ahia til Jeroboam og en omsjånarmann Salomons. Han sier honom fra atlan gods at teka fra Salomon tutsu atter og djeva honom Jeroboam ter. Ta Jeroboam sonur Salomon 17 var krønt til kong, befølte han vinarlig om at latta skattabyrna, men Jeroboam sværa i atter vi en skipan og leie tingre byrar at hei vi tar avløying at tutsu atter nokta at fylgja boven hans her. Urslidet var at Jeroboam av at Efraims einmalt var valdur av hesson tutsu atten at vera løyar ut i nutja kongarøysene. Atten Juda og Benjamin og 17 at Levi gav seg under Jeroboam. Så var det jo 2 kongarøyge li og li. De første 3 årene var kjent av støv og bardea tar av middelen, som fraløy vikna og bæg i kongarøygene innan og utanfra. At enda måtte de luta for fortjendonssynen, og folk var at enda tid til fenka. Kongarøyge Israel for det første, der 28 var standande i 230 år til landet var herstigje av Assyrum. Kring setanen og til at høvestavene Samaria fall, som var høvestavene til 28, hei visser endan av hesson rujtje. Meginparsten av utbygging landsens var borsteflottur til å byggva og imenskon parsten og i Assyria rujtje, og i sted harra flottu Assyrier tjauskapar minnelotar inn i Israel. Jeg kjenner for søv Israels vær hin enda avgodadorskanen og sannrøynten at ikke ein av tøymen nøyjan kongen var godsøttande mever. Det var altså til nårara røytje vi tøymen 28. Men så kom vi til her 2 18, her sunnara og her Jerusalem var høvestaver. Kongarøyge Juda var standande i 135 år at han var fall Israels. Iver Juda stort og somleis 19 kongar og en drottning og i öll beinleis var av 8 Davids. Søva tarra var stunden kjent av antalligere vekking, stunden av antalligere attergångt, og alt komst hetta av loivenon og antalliga
Ahovan tja tog konge og i stjøtna i landene. Tau at Juda var flere godsrettende kongar og nekra staurar, vesingar og siaskifte for fram, ljøva i dømer gods. Eisen og Juda gjør det her som ønte vær i egen herrans. Enden kom ta i Babels kongur Nebukadneser leie Jerusalem i øye. Juda kongur og folket var tidsen til fenga og bortført til Babels. Tempelet var rant og brent i grunn, somleis kongsborgen. Bojamurene var brottne nyer. Etter tog som søvskrivere sier fra, var løyingarna rævleløyken, blåbæge og kringsetingen av uibygden hei visser høyt og metallig. Så les enda jeg her som pastoren av lovene og de 15 tøyerskøyene. Hette her korset halde jeg ser avhåverst her. Tøy at vi sutja kongarna i Israel og Juda og profetarna som var profetar samstundes som muslimske var kongar. Og hette er kort som jeg halt tykker vel og at granska narre og hitja narre ser avhåverst. Tog det for å hjelpe dere å lese til dømes Samuelsbøkene, kongabøkene og krønikebøkene og skilja hver og hver konger ta et han var profeter og motsatt så at man ikke vever alt sammen. Så det er et ekvelig hent og godt kort. Altså Juda og utleggt i Babel og tar tutjo stammen der, ta norra rydje, utleggt i Assyria. Så las enda av rydjene bei i utleggt og vi døm. Vi ble atter, og det framvegis 15 tøyerskøy under lovene, teksteren av venstre søye, og så ble det opp myndene av høyre søye. Tøyen under lovene fra heimatkommende til endan av Gamle testamentet. Hvordan stender det til ved tøyene kommer? Litt løsrett. Fint. Men folk var i utleggt, tjekk et store babylonska rydje til grunn der. Ta i Kyros stånare persere rydjens herstog Babel. Belsasar, søgnaste kong og Babels, var dripen, og Darius medare, som sammen ved Kyros i hei rei, iver til mektige rydjen, settes i haset. Handa søvan så avmetallig avhåverd. Ta i Darius 2 år 17 døye, tog Kyros vid valden i Babel. Utan Iva hever Daniel, som i tøyene under den babylonske kongen var høgt og i meton, vust tøy nutja stjøtnarløyeren og spadømar Esaiasar profet. Og til ikke Iva stod jeg bæg Kyros og Darius heva og Nebukadneser og Iva hava vært gjørter kunder vi profetiene tja de hebraiske profetene. Kanskje særlig av Kyros. Det var han som gav folken fralse atter da han kom til rei at han av Babylon. Her Kyros vil sette fram som ambo Guds og skulle leta jødene få fralse atter. Hodtidsen av Hesun gav Kyros bo eina løgskipan og gav jødene løyve at vende atter til Jerusalem og bytja opp atter halvdom torra. Det vel mulig at Kyros hever kjent Daniels bok. Det også mulig at vismennene som kommer i Øst-London kjente Daniels bok og kjente ter hebraiske skriftene og ganske
det som Jakob profeterer om min kommande endurløseren, som vi så i Jan i 24. kapitlet og i 1. Mosebok. Sjalt store parter av følelsen heldur vil være verande i Babel, vær nå tøyarskøye og i utleggt kom at enda. Heim koma jødana ur Babel for fram og i trimon imiskon stigen. Første flokkeren vende heimater under Løslo Serubabels, landstjåra og Juda, og i vær av huset Davids. Heser flokkar talt om 30.000. Hitt fyrsta hende heim at du kom han løvden for under vær et endurøse altar taler om Golgata, som det fyrsta, og grundarleg under ødlom. Og at halda reglige godstjenester. Og her etter var grunden til tempelet løgt, da jeg tar som var heimaterkomner, ikke løvde at folk i landene skulle teka lot i hessen arbeid. Aurek var og fora og tar arbeid tarra, og fikk at enda i le en vidtøker som gav tøymon på om at arbeid skulle halde opp hæt. At enda etter 16 år var lien, kalla og profetaner Haggai og Zacharias falske at halda av fram vid arbeiden, og tempelet var gjort livet og vukt vid større glede. Hinn neste flokkeren fører sted under Løslo Esra, hinn skriftlærte om løy 48 år at han var Serubabel. Esra, som eldhova var sett seg fyrir å sette inn etter Moselåna, og at enda nødja folk antallia, fikk fra kongen Artaxerxes løyve saman vi en luttlun, men agrutne flotsi at venda heimater til Jerusalem. Da han kom her, fikk han suttja svar sialagslig misbrot, åreinar troarlige sier og harmelig vidskifte av öllun økjum. Og trutja måneder høytte han så stegelig av samviske folksens og fikk vifevnande urslit av suttja i samband vi endurnutjanina. Og et annet virusmykje avrig som Esra hei ærende av var å sauna skrifter gamla testamentets. Og hatta stendur i Esra sjey til 20. Hinn tredje leiaren var Nehemias, en jøde fra utlegdartøyene. Han kom at være høgt i metun og kongshuset i Artaxerxes og i Persia. Og en lydelig flokkur framan undan var heimaterkommen, for nu lenga veien atter til Persia, bya Nehemias om hjelp. Tar grøtt hun fra vånleis og støv bojarens, og fra tøymon brottno muren og var en skam for folk. Hetta nam hjertan Nehemias her, og han fikk fra konge løyve til å fære til Jerusalem sammen med tøymon etter at vi har kommet her. Var han i London samfølger om støvuna vi vujjande tøymon nybrott med muren. Han savna i alla tøk arbeidsmeie og høyast herra med utstøv endurrøsti han muranar etter 2,5 støvun. Nehemias kom en ære for atter til Jerusalem, urslite av trofasta og etnryka virksomhet hans herra, var en trykkur og blåmande bøyer og et folk som hei finnje nytt orrei at tjena gode og hva det hånden Endrøysingar profetaner var Haggai, Zacharias og Malakias. Haggai var født i Babel og fyllde vi løvdene og i vende heimater under Serubabel. Eisen lukt til at Zacharias kommet til Jerusalems sammen med Serubabel. Han var samverka med over Haggai. Han anmynte profetaner og stola i folket affære under å bytja halvdjødommen oppatter. Og Malakias var hin søgnaste av profeten i det gamle testamentet. Ter 4 øldernar mittlen gamla og nye testamentet et tøtninga med tøyarskøy og i søvo Palestina til Israels. Vi endan av tøyene og i gamle testamentet var det persarer som hadde valgte og i tøyene i nye testamentet så hadde romverjar vi valgte noen. Og her sier årene
De 400 årene vil kalla henne 400 tiende årene. Og så har vi ikke stunder til å si mer om hendaparten av de 15 Tíðarhúshaldini lovene som nå kjøtt for at enda 400 år fra Malakias til Matteus. Herre, vi sier deg takk for et år, og vi ber til om at vi vil sikne det som vi har hørt og lyse, så la jeg at jeg minner dere av hvordan vi tog hever tøyne atlander til endamål vi har som hjemme, vi tøyne følge, vi tøyne samkommer, og vi får anstøkken av dere her og i det. Sikne dere framvis, vi legger sånn restene av Bíbliutími og tøyner henter i Herrens Jesu navn. Amen. Ja, vi kunne fortsette flere timer å se, men nå det bare en Bíbliutími etter, og ja, vi har en ekve etter. Så det er en løtt tjøkken en gang om restene. Takk for det.